Jeg sitter her med den lokale stjerna Sigrid Hanshus, og jeg må spørre deg først, har du sunget I denne fantastiske kirken som vi så videoen her? Ja, jeg har faktisk sunget her flere ganger, og sist nå, det var bare for et par måneder siden, når jeg sang på en konsert der. Ok, hva slags konsert var det? Det var jeg og Steffen Brandt Hansen som hadde en konsert der I april. Ok, ja, altså du 14 år gammel. Du kom til finalen I Norske Talenter allerede som 12-åring, og du har sunget nasjonalsangen for både statsministeren og kongen på cupfinalen for kvinner. Det jo helt utrolig hva du har oppnådd på sånne ting. Vi kan jo se et klipp av at du synger nasjonalsangen. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor og den saga Så utrolig kult, det så virkelig ut som at du rørte kongen også. Men du har oppnådd alle disse tingene. Du skal også gi ut et samlealbum. Altså alt dette før du en gang ferdig med ungdomsskolen. Ja. Hva det du på en måte, hvor det du vil etter dette? Jeg drømmer jo om å komme inn på Royal Academy of Music I London. Og etter det så det vel bare å leve av musikken og få sønge masse. Ja, du sånn som synger masse hele tiden? Ja, jeg synger vel litt overalt. Jeg legger ikke helt merke til det selv, da. Men det vel både litt opp med matbordet også, tror jeg. Ja, ok. Men, tror du kan det bli litt irriterende for folk rundt deg? Selv om du har en utrolig nydelig stemme, men hvis det som hele tiden? Jeg har ikke spurt dem. Ikke gjør det, ikke gjør det. Men du, hva slags musikk liker du å synge helst? Jeg synger jo for det meste musicals og filmmusikk, men det jo litt utenfor det også. Så jeg synger jo nasjonalromantiske sanger, og jeg synger litt mer nyere sanger. Så jeg synger egentlig litt forskjellig. Ja, men hvor startet, og hvordan startet denne musikkinteressen? Jeg startet jo med at jeg så Phantom of the Opera på film med foreldrene mine som 8-åring. Okay. Og da hørte jeg Think of Me, som da endte opp med å synge I bryllupet til nabojenta. Okay. Og etter det så har det bare vært litt sånn mer smak på den type musikk, og da jeg bare fortsette. Men du, det jo mye å gjøre, mye å holde styr på, en karriere som akkurat I gang. Har du noen som hjelper deg med disse tingene? Far min jo tilnær musiker, og han da med på alle opptredene og øvinger, så han hjelper til en god del. Ja. Men du skal synge en sang for oss etterpå som heter Herre min Gud for en dal du har skapt. Det jo store ord, det en dramatisk sang. Hvorfor har du akkurat valgt å synge den? Jo, den jo på en måte en hyllest til naturen. Og den kommer fra en musical som heter Lady Arbuthnot, som går på Sundersjøra hvert år. Og den handler da, eller historien tatt fra Sunndalen på 1800-tallet med lakslorda som kom dit for å fesk, sånn som det var her I Gauldalen også, med Gaula. Og ja, det handler rett og slett om naturen din sangen da. Ja. Hvilken karakter fikk du I historie? Har man historie? Jeg kommer ikke helt på det. Nei, det var sikkert fem. Si fem. Det. Men du, det noe du kan på en måte relatere deg til I denne sangen? Jo, jeg nok veldig glad til naturen selv også, da. Ja. Så tenker jo liksom på når det skjer meg rundt da, og ser litt på hva naturen Hva liker du å gjøre I naturen her? Jeg veldig glad til å fesk. Så jeg har jo litt av... Du sa fesk, eller sa du fest? Fesk? Fesk, ja. Fesk. Jeg tenkte du stod ut I naturen og festa. Men fesk, fiske. Du liker å fiske. Ja, så hva den største fisken du har fanget da? De jo ikke så stor. Nei. Men jeg må si at jeg har vært oppe I... ulvfisk på en gang, ja. Så det jeg ganske stolt av. Det så kult. Jeg må klappe for det. Du, da skal du få lov til å gjøre deg klar her på scenen. Vi gleder oss veldig til å høre deg synge. Tusen takk for at du kom. Vi gir Sigrid en applaus. Herre min Gud, for en dal du har skapt, elvene synger her inne. Gir du meg bot for all tid jeg har tapt,
Kan jeg bli levende kvinne? Kanskje du hører en endeløs bønn? Du som har gitt meg ditt ord. Den som leter skal finne. Herre min Gud, kjenn for en fred. Skjebnen har noe I sinne. Tenk om jeg kunne få våkne et sted uten en tåre på kinnet. Kanskje du hører en endeløs bønn, du som har gitt meg ditt ord. Den som leter skal finne. Kjæreste William, her må jeg få bo. For en vev jeg skal spinne. Fjellene gir både styrke og tro. Her kan vi elske I blinde. Kanskje du hører en endeløs bønn, du som har gitt meg ditt ord. Den som